Hvilken sjakkspiller gjennom tidene kunne slått deg nå? Kasparov på sitt beste var fantastisk god. Kasparov som ung var jo også veldig god, kanskje ikke like god, men han var jo så fantastisk dynamisk og kreativ, og var en type og utrolig selvsikker, og en type som jeg tror jeg kunne fått fått store problemer med. Og jeg tror også Fischer på sitt beste. Han har mye til felles med hva jeg nå da, med å være veldig nøyaktig i det jeg driver med, og fullstendig nådeløs. Hvordan det å bli sammenlignet med Bobby Fischer? Jeg synes jo sjakkmessig så det jo veldig, veldig bra. Han var jo en mester til å til å få det enkle til å få det vanskelige til å se enkelt ut. Og han var også en som ofte vant partier bare på ren viljestyrke. Noe som jeg også gjør mye. Men utenom sjakklig, da? Ja, utenom sjakklig så vi nok litt forskjellige. Men dere er begge fra Vesten, og det er kanskje et enormt talent som ligger bak i forhold til Kasparov, for eksempel? Ja, jeg tror jo Kasparov også var et helt eksepsjonelt sjakktalent. Og Fischer jobbet utrolig mye med det. Men man kan se likheter, sånn som Fischer var jo en av de første som før matchen mot Spassky, så trente han jo fryktelig mye fysisk, for eksempel. Så han var en av de første som skjønte det. Og det har jeg også prøvd, og Kasparov var jo samme båten, og jeg har prøvd å ta litt etter det. Jeg tror jo som personer så er jeg litt forskjellig fra Fischer, men sjakklig så er det mye likt.